idrett der, hva handler det om? Det handler om glede. Det handler om fellesskap. Det handler om ærlighet. Og det handler om helse. På Sør Arena mandag var over 50 mennesker samlet da Antidoping Norge i samarbeid med Norsk Tipping og Norges Idrettsforbund arrangerte sitt ærlig talt-seminar. Seminaret tar for seg problematikken rundt dopingbruk både i toppidrett og i breddeidrett. Nå jobber Antidoping Norge med et prosjekt som skal være med å informere og forebygge mot doping allerede i den videregående skolen. Vi har et samarbeid med tre fylkeskommuner nå. Vi har hatt Sør-Trøndelag i to foregående årene, og så har vi gjort avtale med Hordaland fylkeskommune og Vestfold fylkeskommune. Og vi spleiser på en stilling, lokal stilling, så i Sør-Trøndelag og Vestfold har vi nå to idrettsfaglærere som gjennom det prosjektet som er samarbeid med fylkeskommunen skal besøke alle videregående skolene i fylket og ha undervisningsopplegg for alle elever. Og vi håper etter hvert å få med flere fylkeskommuner, blant annet Aust- og Vestagder. Og løsningen for meg da ble kokain. For meg så var ikke det noe overgang. Jeg hadde allerede i mange år fylt kroppen med sprøyter, så hva var vel litt hvitt pulver i nesa? Utviklet kjertler. Tidligere dopingmisbruker Morten Heierdal var også på Sør Arena i går kveld for å dele sin historie. Han mener hvis informasjonen rundt doping hadde nådd den tidligere, han har kanskje i dag levd et helt annerledes liv. På en måte så har jeg tatt en alternativ vei. Jeg har tatt en alternativ modningsprosess som har gjort at jeg i dag også har brukt lang tid på, etter at jeg sluttet med doping og steroider, har brukt lang tid på å finne ut hvem jeg egentlig er og hvem vil jeg ha vært. Hva er det jeg egentlig mener i forhold til en del spørsmål i livet om hvem jeg er, hva jeg syns om ting. Så på en måte så jeg måtte lære meg å kjenne på nytt, i og med at jeg har gått en alternativ vei i 10 år med dopingbruken min. Morten er også helt enig i at dopingbruk og baksiden rundt dette burde vært en del av norsk skolepensum. Ja, helt klart. Vi har jo kroppsøvning som et fag blant annet, og samfunnsfag. Jeg tror det kunne passe inn i begge de fagene, for det er både et idrettsproblem og det er et samfunnsproblem. Og det er klart at det er et veldig høyt reelt problem, som absolutt bør komme inn i pensum i skolen. Det er det ikke tvil om at dette bør være en del av det.